gang. Ja, det er heldig. Ja, hun drar seg bort der. Vi har sett de andre fem kjøre. Hurt ski venstre. Skjøyte litt der for å komme opp i fart. De våger det, disse unge jentene. Pappaen står rett bort. Oi! Det er dagens høyeste der oppe. Pappaen står her borte og er nervøs, ser jeg. Rollbremser. Ja! Oi! Først i Lea en stor applaus. Så får dommerne seg 2 minutter til å sammenligne rømmene og finne en poengsum.